Ja, det var skikkelig løsnet den der. Ja, det var skikkelig løst. Det var ikke helt bra det der. Det var bra at vi oppdaget det før vi gikk ut, lenger ut. Vi lovte at vi skulle komme tilbake med en liten rapport om hvordan det hadde gått etter vi monterte Sigma Drive. Og vi har jo erfart en god del ting. Kanskje det viktigste av alt var det at jeg ikke skjønte at man skulle ha Loctite på også de skruene som skal være fast i mellom sånne her ekstra metallskiver som skal festes i selve Sigma Driven. Jeg trodde bare det skulle være i den her ekstra delen vi koblet på. Og det førte til at de løsnet faktisk. Og det skjedde nå først etter faktisk 100 nautiske mil som vi hadde seilt i sommer. Da begynte skruene å løsne. Du ser den store glippa som kom her. Det kommer av at jeg ikke hadde hatt Loctite på de boltene som er inne her. Så nå må vi ta løs de her, flytte det her fra hverandre, skru fast de boltene med Loctite sånn at det blir helt fint. Det andre som vi la merke til, det var det at, og det skjedde ganske rett etter at vi hadde montert og bare vært ute og prøvd litt grann. Det var at de her små skruene som holder Sigma-driven fast i akslingen, 3 av dem var faktisk løs etter et par turer. Det kommer nok av at de skal jo strammes annenhver gang rundt omkring frem og tilbake. At jeg rett og slett ikke har vært nøye nok, og at jeg ikke har fått strammet dem med riktig moment. Jeg har ikke sjekket alle helt nøyaktig, så jeg tror det er det som er grunnen. For etter at vi hadde fikset det, så har det vært helt fint. Og så har vi jo merket kanskje litt mindre vibrasjon, litt mindre støy. Det kan jo være tilfeldig, men akkurat det synes jeg faktisk har vært bra. Men vi har ikke fått sjekket dieselforbruket, fordi at hvis du ser ned her, så er dieseltanken borte. Fordi at det var lekkasje i dieseltanken, så vi må fikse det nå først. Og da kan vi ha sjanse til å måle om vi har brukt mindre diesel eller ikke, fordi at det skal jo bli mindre trykk på motoren når alt går smoothere. Så, men nå må vi rett og slett skru løs alt det her, sette på Loctite på den siste delen sånn og sette det sammen igjen, og da tror jeg vi har alt under kontrollen.